Jeg kommer, Oslo! Hæ? Spør om du var til å stole på. Fidler øynene. Hæ? Jeg skal... Frances! Hvorfor spurte du Aslak om jeg var til å stole på? Fordi, jeg lurte på om du hadde sagt til Johansen om meg. Jeg har ikke sagt en dritt. Men, ok. En kinapitt. Jeg visste ikke at han heiter Per Magnus før i dag. Jeg hadde helt glemt han. Men hva er det jeg har sagt da? Ja, jeg kjenner ikke Per Daniel. Han er jævlig Elise. At jeg er et sexmann. Hei, Aslak. Har du? Nei. Ja. Jo, ja. Mye! Hei! Nå skal han filme meg, faen! Nei! Hvor gir du filme alle? Hæ? Hvor gir du filme alle? Det er gøy! Takk! Tony har fått sin nys. Hahaha! Åh, litt grønne grønne! Faen, så går for sin nys sko! Asla går og har fått sin nys sko, han også! Jeg ser ikke, det er sånn nys sko! Nys sko hele straffa! Ja, faen, min er jule forhold til dekken. Forhold til dekken. Og du, helvete, jeg har tenkt å kjøpe sånn da. Bestilte sånn til og med. Helvete, ta dekken. Hva sa du? Har du tenkt å kjøpe sånne stilige sko som jeg har? Ja, men så var det